forsamling. Jeg ser vi har brukt brannforstyrkende med... Det en ære. Det veldig hyggelig å få være her. Jeg takker for invitasjonen. Jeg har vært på mange høyskoler rundt om i Norge. Dette noe av det jeg synes aller mest spennende med å være minister, det å få møte denne type forsamlinger. Men jeg har ikke vært her. Og da synes jeg det veldig hyggelig å få være her og si takk for invitasjonen. Noen kjenner til det, mange er nye. Da jeg drev valgkamp for første gang, sånn i den kategorien jeg nå, det var for 4 år siden i kommunevalgkampen. Og det kan jeg råde, det ganske ny erfaring da, å være sånn ute. Og da var jeg bare, når jeg ser ut her, så tenker jeg på den historien da jeg var i Sofienbergparken i Oslo, og gikk rundt og delte ut rosen, og så var det en eldre kvinne som kom veldig tett opp til meg. Så meg inn i øynene, og så sa hun at, er du Jonas Gahr Støre, sa hun. Så tenkte jeg, er dette et lurespørsmål? Jeg sitter ikke der og er ærlig, så jeg sa ja. Og da så hun på meg, så sa hun, en ting kan jeg si til deg, sa hun, det at du ser mye bedre ut på TV.